Hei, mitt navn Jon Orskar. Jeg 24 år og kommer fra Lommedalen. Jeg søkte på Team United Bakeries. Jo, da det torsdag. Det to dager før Birkebeinerrittet. Hva det som viktig å tenke på i dag? I dag det fortsatt fokus på å restituere seg og hvile, spise godt, fylle opp lagrene, glede seg. Jeg tenker at i dag så kan det være tid for å ta en siste sjekk på sykkelen. Vi har fortsatt en dag igjen, men før den store dagen, men for at det ikke skal bli noen stresselementer, gå over sykkelen i sin helhet. Om du ikke har sendt den inn til noen verksted, så kan man i hvert fall ta de siste innkjøpene av diverse smarte ting å ha med seg, og da har jeg et litt triks, og det en kjedeolje. Det helt elementært. Jeg vil absolutt anbefale alle å ha med en liten olje på flaske over fjellet. Det blir gjørmete og grisete, det ser i hvert fall sånn det ser ut. Og det å smøre inn kjede med dette her underveis i ritt også, for de som skal være ute mange timer, det kan hjelpe deg til å unngå de store uheldene i form av å ryke kjede eller den slags. To dager igjen så det ofte noen som begynner å bli litt nervøse. Trenger å kjøpe en ny sykkel. Det en idé å kjøpe sykkel to dager før rittet starter? Det alltid en idé å på en måte gå etter det beste på utstyret hvis det hvis det står mye, hvis det det faller og står på, at du har en gammel sykkel med slitte deler. Men du skal være forsiktig med å gjøre de store endringene så nært opp til et ritt som du kanskje har lagt mye prestisje i, mye trening i. Og så jeg ville ikke anbefalt å kjøpe en ny sykkel. Men du kan, det viktigste at man får testet ut, og du har fortsatt to dager til å teste ut utstyret, så i prinsippet går det. Mm. Vi snakket litt om dekk og sånn. Hva med sete? Ja, sete, det vel egentlig, du må finne noe som passer deg, noe passer rumpeformen. Noen liker brede seter, andre liker smale seter. Unngå de der lette karbonsetene som bare fliser seg opp. Sånn som du har. Ikke sant? Personlig så har jeg alltid noen arbeidsoppgaver underveis i ritt som jeg tenker på. Og det hjelper meg i å komme meg gjennom løpet. Når du begynner å gjøre ordentlig vondt, eller du mister motivasjonen, som man gjør i faser av rittet. Så det kan man bruke dagen i dag på litt. Tenk ut hva du skal oppnå, hva målet ditt. Har du noen delmål underveis i forhold til det å komme på den og den tida opp til Skramstad? Er det å ha den og den plasseringen inn over fjellet, ikke sant? Eller mål? Så rett og slett tenke gjennom litt, memorere løypa litt, og så se litt fremover? Absolutt. Det trenger ikke være toppresidøver for å simulere og gå gjennom løypa i hodet. Det kan alle ha godt av å være lurt. Jeg ser at noen har lagt ut video av hele løypa på nettet. Skal man bruke tid på det? Ja, altså, har du tid. Det jo å spinne litt i fortfilm. Vi har lagt ut en film på YouTube. Men har du ikke syklet løypa, så kan det være greit å se en liten profil, i hvert fall. Om du trenger å klikke deg ned hele videoen, det kan være unødvendig. Men gjør seg noen tanker om hvor stigningene kommer, ikke sant? Særlig fra første halvtime, men for oss i Littøver, i hvert fall, fra Arena til Skramstad, så settes det høy fart, og det kan være greit å vite hvordan du skal angripe den. Og det går igjen på hva slags mål har du, ikke sant? I forhold til å dele opp hele rittet i delmål, og kanskje på tider også. Det forberedelser kan komme godt med når man først over fjellet her, og glipper litt ut av motivasjonen, eller du finner har litt dårlig dag, og da har du disse små liksom, arbeidsoppgavene i hodet, så kan det bedre i turen gjøre den bra. Jeg ser at noen har satt opp et tilbud om psykiatrisk hjelp underveis. Er det noe som du vurderer å ta og benytte av? Jeg skal ikke stå her og si at ikke det vil falle inn som noe jeg kan finne på, men Det har du ikke tid til det? Jeg har nok med de arbeidsoppgavene jeg har satt for meg, så jeg får satse på at jeg slipper det.